Så hvis dere har mobiltelefon med batteri og lyst til å bruke litt, så det veldig flott her oppe når dere tenner lyset på... You guys are cheating. You've been to a hard concert before. Det ser veldig flott ut derfra. Da ser vi de bakerst også. Dette Lifelines. Tusen takk for snart.